og sier. Og det er jo ikke noe særlig, det er jo ikke noe særlig demokrati. Det blir ikke noen gode frukter av det, for å si sånn. Så absolutt ikke. Med tanke på det da, så skal vi snart få møte vår andre gjest i dag. Han er medforfatter til denne artikkelen i Aftenposten. Og der står det, nei, sol og vindkraft er ikke kostnadseffektivt. Og jeg gleder meg jo veldig til å høre mer fra en av forfatterne, og høre litt sånn bakgrunn til artikkelen. Så hjertelig velkommen til oss, Jonas. Jo, takk for det. Det var hyggelig å få invitasjon på å snakke litt om den artikkelen, når jeg først har publisert den. Skal vi introdusere Jonas Nøland til lytterne og eventuelt til du som ser på. Jonas Kristiansen Nøland er altså førsteamanuensis i energiomforming og elektromagnetisme ved NTNU. Det hørtes skikkelig avansert ut, Jonas. Så kan ikke du si bare litt, hva er kjernen i det? Nei, det jeg har jobbet med de siste 10 årene, det her handler om rett og slett hvordan man går fra energi til elektrisitet, altså strøm. Og så det er liksom å følge hele den prosessen da, fra energien blir høstet til den blir gjort om til strøm, og til den fraktes og transporteres frem til deg og meg som skal bruke strømmen. Og det går liksom på å forstå alle de sammenhengene der da. Det som har vært mitt fokus de siste 10 årene, det har vært hovedsakelig vannkraften, nettopp fordi Norge er jo et veldig vannkraftdominert kraftsystem. Fordi at du, altså i denne artikkel som var i Aftenposten, det er også, vi har akkurat hatt et annet tema, hvor også på en måte en divergerende synspunkt utenfor det som er mainstream har kommet frem i mediene denne uken, og det synes jeg er generelt veldig positivt. Og det du sier er at sol- og vindkraft er ikke kostnadseffektivt. Kan du forklare for en enkelt sjel som meg hva du egentlig mener med det? Ja, det er jo det at det er litt mer komplisert enn å bare si at dette er billig, eller dette er kostnadseffektivt, eller dette er ikke kostnadseffektivt. Det er veldig komplisert å svare på. Og en av grunnene til det, at det er veldig komplisert å svare på, er nettopp fordi at vi har hatt en periode i Norge hvor vi har kunnet integrere mer og mer vind og sol inne i kraftnett. Nå er det hovedsakelig vind som vi har integrert de siste 10 årene. Og det har fungert veldig, veldig greit, fordi vi har hatt et nett i bakhånd som har kunnet klart å balansere alle disse tingene som skjer med denne strømproduksjonen. Men det som skjer nå er at nå er festen over, ikke sant? Nå har vi historisk lave effektmarginer på den kalde vinteren. Så hvis vi ikke begynner å ta ansvar nå, så er det jo snart at du begynner å nærme deg rullerende utkobling i strømnettet. Og det er det jeg mener med kostnadseffektivitet. Da begynner jeg å snakke om at sol og vind er egentlig kilder som i praksis snylter på kraftnettet. Det er kilder som ikke bidrar med de systemtjenester som andre vanlige kraftkilder bidrar med, sånn som for eksempel roterende masse, altså svinghjul. De kan ikke bidra med balansekraft, fordi den strømmen som kommer, den bare kommer når den kommer, og det får du ikke gjort noe med, det er ut av vår kontroll. Og andre ting er noe som vi kaller for reaktiv effekt, det vil si at muligheten til å stabilisere spenningskvaliteten på nettet, og også det som vi kaller for raske effektreserver, altså stabilisere frekvensen på nettet. Og det er ingen av de tingene som disse kildene bidrar med, noe konstruktivt med, og derfor så blir disse systemkostnadene så ekstremt store i et kraftsystem hvor disse kildene mer og mer skal dominere, og derfor så mener jeg at vi må ha et solidaritetsprinsipp, at disse kildene må faktisk betale for det de koster. Altså, de må kunne være med og bidra til å løse de problemene de skaper, for at vi skal ha et mer realistisk forhold til hvor mye dette her faktisk koster. La meg bruke, bare avbryte deg litt, Jonas. Du skriver i artikkel at vannkraftens tilgjengelige reserver for balansekraft er nesten oppbrukt, og at dette blir ignorert. Kan du forklare i layman terms nøyaktig hva du mener med det, bare sånn at vi skjønner hva, for det betyr at vannkraften er en kritisk ressurs selv om vi har vind og sol.
Ja, fordi det har seg sånn at ja, vi har jo over 1700 vannkraftverk i Norge. Men det er bare litt over 600 av dem som har magasiner. Dette er jo majoriteten av energien, fordi veldig mye av vannkraften i Norge er altså småkraft. Og disse kan levere en ganske høy mengde med strøm til enhver tid. Men så er det sånn at på vinterstid så kan det være at vi ikke har all den effekten tilgjengelig. Så akkurat på vinterstid, det er derfor vi kaller det for vintereffekt. Hva er den laveste tilgjengelige strømkapasiteten vi har til hver tid? Og det som er litt kritisk her, det er at etter hvert som maksforbruket vårt øker hvert eneste år, så øker ikke den effekttilgjengeligheten, eller strømtilgjengeligheten, like mye som forbruket. Og det har med rett og slett at når vi bygger ut vindkraft, så ifølge NVE sine hos historiske data, så kan ikke et enkelt vindkraftverk bidra med mer enn minimum, i verste tilfall, 0%. Og hvis du tar alle vindkraftverkene bygd ut i Norge, så vil minimumsbidraget deres ikke være mer enn 3% av deres kapasitet. Så det vil si at vi putter mer og mer energi inn i nettet, vi putter mer og mer forbruk inn i nettet, men vi får ikke den samme kapasiteten til å gi den strømmen vi trenger, når vi trenger den som mest. Derfor så er det jo på vei mot en strømkrise. Ja, for det du skriver i artikkel, det er at med den politikken som føres nå, så nærmer vi oss uvegelig mot blackout, rett og slett strømrasjonering i Norge. Ja, og det er jo det vi har sett i andre deler av verden, blant annet i Texas og i California. Nå er det jo faktisk ledende organer på energiområdet i USA som har varslet om at to tredjedeler av stater i USA kommende sommer vil risikere rullerende utkoblinger. Nå er det jo slik at i noen stater i USA så er det litt mer kritisk på sommeren enn om vinteren, nettopp på grunn av at vi har den dynamikken med sol, og så har du den dynamikken med vind på vinteren som vi har da, ikke sant? Så du har ulike fenomener som har med liksom, hvor du har størst sårbarhet, da, om det er sommer eller vinter, da, avhengig av hvor du er. Men altså, vi gjennomførte jo det grønne skiftet i Norge allerede for 100 år siden. Da gikk vi over fra kull til vannkraft. Og vannkraft har jo fungert veldig bra, og så vidt jeg forstår så har vi dekning av vannkraft i Norge hvis vi hadde forvaltet den rett. Og jeg mener jo at grunnbeskatningen må reduseres sånn at man kan reinvestere og fornye disse vannkraftverkene våre. Så hvis ikke vi har behov for vindkraft og sol i Norge, hvorfor implementeres det da og ødelegger all naturen vår i tillegg? Jeg tror det har vært et ønske om at man skal prøve å tjene mer penger på den vannkraften man har i Norge da, gjennom å selge det ut til utlandet. Men der blir det jo alltid bli en interessekonflikt, fordi at hvis vi skal begynne å selge vannkraften ut til utlandet, så kan vi kanskje tjene mye mer penger på den. Men det er jo også med å gjøre den kraftgivende industrien vi har i Norge mer sårbar og mindre kostnadseffektiv. Så jeg skulle gjerne sett folk se litt mer på det samfunnsøkonomiske der, fordi at du kan tenke deg at den norske suksessoppskriften, det er billig strøm, ikke sant? Det har vært vårt konkurransefortrinn i vår kraftkrevende industri. Og da er det liksom spørsmålet om, skal vi ha en fremtid hvor vi kun skal fokusere på produksjonen av energi, eller skal vi også tenke på behovet til kunden? Ja, for nå er det jo synes det som om blårussen har tatt over, fordi at hvem er det som skal tjene penger? Altså, jeg tjener ikke penger på høyere strømpriser, og inkassosakene i Norge går jo opp mens statskassen fylles opp. Så det nærmer seg jo også kritiske betraktninger rundt beredskapsmessige hensyn for kraft i Norge. Og som du påpeker, hvis dette medfører at både prisene for husstandene går opp, så de får økonomiske problemer, og det truer kraftkrevende industri, da er jo en artikkel som det du skriver kanskje et grunnlag for politikerne å se på disse beslutningene en gang til. Jeg tror at den strømkrisen vi er på vei inn i nå i de kommende vintrene, det tror jeg er et varsko for både fagfolk ute i næringslivet, også politikere. Og nå ser du her at NVE går inn i dag og
nå nylig og varsler at de vil bygge ut vannkraften sin kapasitet da. Men det er jo selvfølgelig det der med at vi skal bygge ut vannkraftkapasitet, altså bygge ut effekten til vannkraften uten å få noe mer energi inn i systemet. Du bruker det egentlig bare for å balansere andre kilder. Det synes jeg er litt problematisk. Jeg skulle gjerne tenkt at man kunne både øke den kapasiteten man har, men også putte mer energi inn i systemet. Så der tror jeg ikke man rett og slett har tenkt nøye nok gjennom hva egentlig de tingene man ønsker å gjøre, hva det vil føre til. Fordi at det blir jo rett og slett nå at vi gjør masse ting, og så går vi inn i en strømkrise, og så skal vi reparere på det. Og hvis vi da risikerer å reparere på det uten å putte mer energi inn i systemet, så på en måte, jeg vet ikke egentlig hva vi betaler for, ikke sant? Jeg vil gjerne ha mer igjen for de tingene vi investerer i Norge, også i vannkraften. Jeg vil ha mer energi inn i systemet. Ja, for du avslutter artikkelen din med å skrive at det er vanskelig å forsvare vindkraft. Er det bare en høflig akademisk måte å formulere at dette er galskap på? Altså, du kan si at jeg ser at det kan finnes argumenter for vindkraft hvis du legger visse premisser. Men du kan også finne ganske gode argumenter imot vindkraft hvis du legger andre premisser. Så der skal jeg ønske at vi kunne hatt mer meningsmangfold rett og slett i akademia. Det ene problemet med vindkraft, det er jo selvfølgelig det med arealbruk, ikke sant? Selv om disse vindmøllene står 5-10 rotordiameter fra hverandre, så er liksom det visuelle støyen, det er i hele området, og den hørbare støyen er i hele området, og så footprinten er stor. Det er den et av de kildene vi har til rådighet som har lavest energitetthet, mens sol har faktisk økt sin energitetthet de siste 20-30 årene, så har ikke sol det. Hvis du tar et vindkraftverk, så tar du 1 kvadratmeter av det vindkraftverket, så vil det gjennomsnitt gi 1 watt i snitt. Så, det, så 6 kvadratmeter på det vindkraftverket vil da kunne drive din 60 watts lyspære hele tiden, et helt år i gjennomsnitt. Så det er ikke, og derfor så det er det arealbruket der som er et stort problem, ikke sant? Når du har energikilder som krever 500.000 ganger mer areal enn andre kilder, ikke sant? Og når vi da skal skalere opp og elektrifisere mer fram mot 2050, så tror jeg det kommer til å bli et stort problem, nettopp fordi at vi begynner å bruke mer areal til kraftproduksjon enn det vi menneskelig urbanisering gjør, og da... Men det betyr egentlig at med de vannkraftressursene Norge har, og hvis man hadde sett på det som en kritisk nasjonal infrastruktur til borgernes beste, i stedet for en vare som skal maksimeres økonomisk internasjonalt, da hadde vi hatt nok strøm i Norge basert på vannkraften alene. Det hadde vi absolutt. Det er litt av tanken med disse kablene, det skriver jeg også i en, jeg skriver en egen artikkel i tillegg til den Aftenposten-artikkelen, jeg skriver en artikkel om, jeg kaller det på engelsk, The Norwegian Power Adequacy Crisis, det er en mer fagbegrep på den krisen Norge står i. Og det jeg skriver om der, det er liksom den tanken om at vi skal bygge ut kabler, mer og mer kabler mellom ulike land rundt om i Europa, vi skal bygge et stort kraftnett. Og litt av tanken var at disse kablene skulle være med og gi oss forsyningssikkerhet, men litt av problemet er at hvis alle landene skal gå gjennom den samme energiomstillingen og lage den samme energimiksen med veldig høy grad av sårbarhet, ikke sant? Så blir det vanskelig at flere land skal hjelpe hverandre når alle er like sårbare, på en måte. Så jeg tror vi må begynne å tenke litt på en måte, hvor er det vi egentlig er på vei, for det er for sent.
Altså når vi elektrifiserer sokkel for 50 milliarder og sender da den gassen til Tyskland som lager strøm, kan vi ende opp med å kjøpe vår egen strømkilde tilbake mye dyrere da? Kan du gjenta? Når vi elektrifiserer sokkelen og selger gassen vår til Tyskland, og vi kjøper tysk strøm tilbake igjen som er dyrere enn det vi kunne produsert selv, så har vi jo satt oss selv i et veldig økonomisk dårlig stilling. Ja. Det er veldig komplisert, alle de prosessene som skjer der, ikke sant? Hvem som bruker hva, hvem som gjør hva, og hvor energien går til enhver tid. Altså det er veldig komplisert regnskap. Og det har jo med hvilke forutsetninger du tar da, ikke sant? Fordi hvis du tar de som er veldig opptatt av det grønne skiftet i forhold til klima, så vil jo de enkelt at de sagt at de er imot elektrifisering av sokkelen. Men så har du andre som da ser på det med at naturgass skal gjøres om til hydrogen, ikke sant? Så vil jeg da si at, bruke den forutsetningen og si at dette er derfor vi vil elektrifisere sokkelen likevel. Noe av det største problemet med å elektrifisere sokkelen, det er jo det at, ikke sant, du har kilder der ute på, hvis du skal ha kilder der ute på vannet, ikke sant, som per definisjon er helt uregulerbare og helt ute av vår kontroll, så har du ikke noe, det er ikke mulig å få det til å stå alene, så du må faktisk bygge en kobling mot det norske kraftnettet, ha det i buffer for å helt tatt klare å håndtere alle de ekstreme variasjonene som vil skje. Og så er det noen som snakker om for eksempel at du skal, i stedet for vindmøllen, at løsningen er at vi skal lage hydrogen og bruke det som energilager for å elektrifisere sokkelen, men greia er at rundturseffektiviteten ved hydrogen som energilager, den er på 33%, altså en tredjedel. Så det vil si at det er nesten verdensmesterskap i tap. To tredjedeler, så det vil si at du må tre ganger så mange vindmøller, ikke sant? Så det er en del sånne, og dette er ikke sånn som, dette må opp i debatten, ikke sant? For det er sånn, hvis du begynner å skal konkurrere om å ha mest mulig tap, så må du spørre deg litt om, hvordan endte vi opp her, liksom? Du, har du fått noen tilbakemeldinger fra det politiske miljøet på en sånn artikkel? Er det kontroversielt innad i det akademiske miljøet? Er det mye trosretninger i stedet for vitenskap også i det akademiske miljøet rundt disse tingene? Ja, jeg tror nok at noe av de tingene som blir sagt i den artikkelen der, det er jo egentlig ikke noe mening. Det vet jo, det er veldig godt kjent, ikke sant, at sol og vind ikke bidrar med systemtjenester. Og det er jo derfor Statnett og andre aktører i Europa jobber med å lage en sånn pakkeløsning på nettnivå med å utvide mer og mer systemtjenester for å kunne bygge ut mer sol og vind. Så de tingene der med at det er dyrt å lage systemtjenester for sol og vind, det er helt uproblematisk. Og samme med når vi snakker om gass og vind, den koblingen der i 26 OECD-land, at faktisk den viktigste balansekraften til vindkraft er naturgass. Det er også helt uproblematisk å si, det er veldig, veldig godt kjent. Og vi vet faktisk at når disse naturgassturbinene skal kjøre så fleksibelt for å klare å balansere alle de pendlingene som den vindkraften skaper, så vet vi faktisk at de vil slippe ut mye mer CO2 enn de ville gjort hvis de hadde blitt kjørt mer stabilt. Så faktisk så kan du vise til at vind pluss naturgass slipper ut mer CO2 enn naturgass ville gjort alene. Så dette er på en måte, har man liksom, enten så ser du på tallene, eller så ser du på at det gir deg en god følelse at du har vindmøller som faktisk fører til mer utslipp. Så det er sånne ting som er helt uproblematisk. Det vet vi veldig godt, at sånn er det bare. Men hva som er litt mer problematisk, det er når vi driver og snakker om for eksempel denne energikrisen i Texas som tok livet opp til 700 mennesker. Og der er det veldig stor uenighet, ikke sant? For at du kan jo si at liksom,
ja, selv om ikke vinden bidrar noe særlig akkurat under den energikrisen, så var det jo noen naturgassrørledninger som også frøs igjen, så da kan du liksom gi skylda på de pålitelige energikildene i stedet for å gi skylda på de upålitelige energikildene. Men jeg tror det fundamentale problemet, hvis du leser den rapporten som er skrevet om strømforsyningen i Texas, så er det rett og slett det at man er ikke villig til å legge nok penger i balansekraft. Det er svært dyrt, det blir dyttet ut av markedet. Så det har noe med, selv om du kan alltid lage noen sånne argumentasjonsrekker hvor du sier at det ikke hadde noe med vindkraft å gjøre, så hvis du ser helt på det fundamentale basisen, så skjønner du at det faktisk har ganske mye med det å gjøre likevel. Så bare så du vet, det er en nyanse her. Man kan lage sin egen historie likevel, selv om egentlig hvis du ser på hva som er de underliggende årsakene, så kommer du til at det har med et sårbart kraftnett. Hvis vi skal gå inn i en fremtid hvor vi skal tro at vi skal redde klima ved å bli mer avhengig av klima, da det er nesten en logisk feilslutning, ikke sant? Og da må vi tenke mer og tenke mer på ansvarlighet. Det er derfor jeg sa at sol og vind blir billige energiløsninger gjennom uansvarlighet. Hvis vi er ansvarlige, så blir sol og vind kjempedyrt. Men da må vi heller være ærlige på at dette her koster penger hvis du skal gjennomføre det. Og så må folk som vil bruke pengene på det her, de må rettferdiggjøre det og ta ansvar for det. Jonas, dette var veldig forfriskende. Vi, Henriksen og Selle, vi elsker akademisk frihet, og vi gleder oss når vi ser den i virksomhet. Tom, jeg tror vi må tagge både Espen Barth Eide og Astrup i Høyre og MDG på denne biten, og håpe at vi ser Jonas Nøland på NRK-debatten en dag i dette perspektivet. Tusen takk, Jonas, for at du var med. Det var veldig, veldig bra, interessant, og i grunnen så er det jo sånn jeg ser det også, at vi må få en renessanse for vannkraften vår, og så må energien vår være til det beste for innbyggerne i industrien vår, og ikke en europeisk vare. Yes, takk skal du ha, Jonas. Tom, har du noe avsluttende her?